Madrox! Neste. Send hashtag til alle vennene mine på Snapchat! Ta en selfie på Facebook, for det er gøy å være der! Noen gang sitter jeg også på Twitter! Følg meg på Instagram, jeg heter MatheaMarie99! Thanks for like, follow for share, shout out to mommy! Like meg på Vine, jeg heter Mathea Tagging Selfie! Wow. Det var skikkelig dårlig. Hent kofferten. Gratulerer. Du er en av finalistene i MGP Junior 2014. Yes! Jeg er best! Mathea Marie med hashtag online, melodi 6! Send hashtag til alle vennene mine på Snapchat! Få en selfie på Facebook, for det er gøy å være der! Noen gang sitter jeg også på Twitter! Følg meg på Instagram, jeg heter Mathea Marie 99! Har ikke du vannet den kaktusen ganske lenge nå? Jo, men kaktuser de trenger jo ganske mye vann. Er det ikke sånn at kaktuser trenger lite vann? Jo, det er sant. Nå slipper jeg i hvert fall å holde vann på en stund. Hvor mange stemmer har vi nå, da? Fortsatt 7. Ok. Hvem leder? Det er en stemme til Diesel med sangen Stopp.
to stemmer til Mathea Marie med sangen hashtag online. Yes! Og fire stemmer til Tuva med sangen Diva. Søren! Ok. Men nå stengte linjene, så da vant Tuva. Ok. Skriv Tuva på vinnerkonvolutten da. Ja, jeg gjør det nå. Og vinneren av MGP Junior 2014 er... Mathea Marie! Nei, jeg hadde jeg aldri trodd, nei! Jeg vil takke alle som har stemt på meg. Jahn Teigen har blitt satt i fengsel, og den ekte Mathea Marie er nå på et barnehjem.